oss du skyggene skyggene tur. Hei! Jeg trenger ikke å tenke på det enda. Ja. Blir du siden? Sant nok. Men det er kult da. Ja, det er kult. Jeg får meg ikke for meg drivet fra. Ja, men øde alt. Jeg øde ingenting. Det var ikke meg. Det var faktisk en av dere to, fordi dere spør. Hva er det du sier? Står deg i vei? Ja, ja. Jeg stemte på hva jeg gjorde forresten. Oi, sant. Ja, jeg tror jeg gjorde det. Ja, jeg gjorde det. Ja, vi tar bare deg inn, og så faller du. Ok! Yes! Da er det øyeblikket vi alle har ventet på. Hvem som skal bli årets Lucia! Årets Lucia har vært vanskelig å velge mellom. Dere alle har gjort en dritbra audition. Men det er to stykker som står ut, og det er Aurora. Og Jakob! Og årets Lucia, det blir... Aurora! Sorry, Jakob. Sånn er det. Det er fair, da. Hei, jeg er Aurora. Hei, Jakob. Vi må snakke sammen. Ok. Du har jukset. Hæ? Hva mener du? Jeg så lappene. Du stemte på deg selv. Så sykt barnslig. Du stemte sikkert også på deg selv. Du bare fikk ikke nok stemmer. Jeg hadde minst 4 stemmer fra gutta. Søt, ja. Du vet at ingen vil at du skal bli Lucia. De sier jo du prøver for hardt. Altså, du kan jo aldri bli Lucia. Du er gutt. No offense. Hva skjedde med deg egentlig? Du har blitt helt annerledes helt siden vi kom hit. Man vokser opp og får seg nye venner. Grow up. Lucia hadde ingen hund når hun døde. Hun offret alt for det hun trodde på. Du er ikke Lucia. Det kommer du aldri til å bli.